Her har vi Alstahaug kirke. Ser nesten ut som en moské. Og her, Petter Dass var sogneprest. Var det? Han døde i 1707. Det er en annen dritkul historie om Petter Dass. Og det var det at nok en gang så gjorde han en deal med han Tykje, gamle Erik, Satan, devil. Og sånn at djevelen skulle ta Petter Dass. Skulle han. Sier Petter at ta ikke meg. Ta heller han som kommer etter meg, for han er mye større og styggere og mørkere og har mange flere synder enn meg. Så djevelen sa enig i det. Skulle han ta han som kom etter Petter Dass. Men etter Petter Dass så kom skyggen hans til Petter Dass. Så djevelen ble snytt. Så han endte opp med skyggen til Petter Dass i stedet for en sjel. Og derfor så heter det seg det at Petter Dass hadde ikke noen skygge. Han var skyggeløs, var han. Se, det ser nesten ut som en moské. Så her var han sogneprest fram til han døde, tror jeg, i 1707. Dette er vel sikkert et nybygg, tenker jeg. Jeg tar filmen litt inne også, må bare slukke røyken. Kirke, uten å føle at det er en hellig plass. Tenk, der sto han og preika for over 400 år siden. Og vet du, uansett hvor uenig jeg er med kirka sin fortolkning av korset og hva som skjedde på korset og kirka sin fortolkning av livet til den mann der, så klarer jeg aldri å se en avbildning av han uten å føle ærefrykt, glede, sorg og smerte, skam og kjærlighet. Han står med nøkkelen til himmelen, for han fikk vite hemmeligheten av Jesus. Jeg vet ikke helt hvem de andre er. Jeg lurer på om at det er Hellig Olav, kanskje. Nei, det er ikke det. Er nok en munk. Si hva han vil om kristendommen, men den har tatt bort sorgen fra mange mennesker opp gjennom tida.
har gitt mange mennesker trøst. Har de? Det er vel på en eller annen merkelig måte en vakker ting. Spør deg selv et spørsmål. Hvis du hadde visst da med 100% sikkerhet veien til paradis, du hadde sett trappa opp til himmelen, så hadde du samtidig sett at halve verden kan aldri gå opp den trappa. Og det er for sent, fordi hva ville du gjort da? Ville du fortalt det da? Eller ville du trøsta dem med en løgn?